Hei, jeg Dreamy Morten, og velkommen til noen episode av Sly 2 Tyveribanden. I denne episoden så skal vi starte med å gjøre det oppdraget som heter Vis deg som konge på dansegulvet. Så da skal vi stikke bort til palasset for å utføre dette oppdraget. Så vi kommer da til å gå inn i ballsalen, og så skal vi danse. Så vi får se hvem dansepartneren vår blir da. Og det blir jo interessant å se da, så det kommer til å være en folkemengde som ser på oss under dansingen. Så ja, vi dytter ham ut, for da har vi ingen vakter etter oss, det nice. Og da kan vi gjøre oppdraget. Og i forrige episode så fikk vi tak i en smoking som vi nå kan ha på oss. Har du funnet smokingen din nå, min herre? Ja, naturligvis. Nå vil jeg danse. Vær så god, kom inn. Så da kan vi få lov til å komme inn. Smokingforkledningen din virker perfekt. Ingen kjenner deg igjen i den munduren. Under kuppet må du danse med Carmelita, så både hun og mengden er distrahert. Det eneste problemet er at hun er kresen når det gjelder dansepartnere, så du må imponere henne først. Jeg vet om en jente som passer perfekt til den jobben. Konstabel Nila, så vakker du her i kveld. Unnskyld, kjenner jeg deg? Jeg løp rundt etter deg i Paris den gangen. Paris? Sly Cooper? Du er vel ikke tilfeldigvis her for å melde deg? Da hadde den gamle skuta falt ut av kjolen. Det høres forlokkende ut, men hva med dans først? Enchanté. Yes, så vi skal da danse med konstabel Nila. Så vi får se hvordan det går. Prøv å lære trinnene utenat. Så først så viser deg... Først viser de deg hvordan trinnene går, og så skal du gjøre det selv. Så det er ganske lett da. Du må bare følge med på hvilke knapper du skal trykke på. Og så må du trykke på dem når tiden er inne. Så nå må vi trykke sirkel, trekant, og så X. Sirkel, trekant og X. Så lenge det bare er tre knapper, så er det jo veldig enkelt da. Men jeg synes det er artig da, dansing. Bruker du meg for å slippe til hos den gamle skuta? Ja. Gjør du noe? Neida. Jeg synes de er ganske flinke til å danse, jeg. Vakkert. Nå ser jeg på publikummet da. Vel, ganske flate, svarte folk. Det er bare publikum som er uten farge, og er i, og er i 2D. Han der danser veldig elegant. Tenk hvis du hadde frakta krydder også. Og stille! Wow. Jeg liker hvordan John Bison får Rajan til å bli sur med en gang. Pent. Yes. Jeg tror jeg har fått alt rett så langt. Ja. Nice. Du må konsentrere deg litt da, slik at du får gjort det riktig. Nice. Tusen takk for dansen. Takk i like måte, konstabel Nila. Det må jo to til for å danse tango. Ja, og tre er en for mye. Nila, han vennen din er en ganske god danser. Jeg prøvde å stille ham i et godt lys. Ærlig talt, Nila. Han er mye bedre enn deg. Kanskje du og jeg kan ta en dans senere, frøken... Frøken Fox. Carmelita Fox. Ja. Gjerne. Jeg liker hvordan ingen av dem kjenner igjen Sly. Jeg mener, han har på seg smoking, men du ser jo ansiktet hans. Greit, karrer. Vi er klare til neste fase. For å gjennomføre den planen jeg har for å ta Clockwork-vingene, må vi bruke vinsjen over ballsalen.
For å få kontroll over den, må jeg hacke meg inn I datamaskinene I Rajans tavlerom. Dessuten trenger vi et ekstra sterkt sagblad for å skjære vingene av statuen. For å lage et så holdbart sagblad, må jeg ha Sly til å stjele juvelene fra hodepryden til Rajans premieelefanter. Og til sist går jeg I felten med det fjernstyrte helikopteret mitt og uskadeliggjør palassets bakke til luftforsvar. Dermed skulle alt være klart til kuppet. Yes, så da vil jeg da si at vi da har tre oppdrag foran oss før alt klart til kuppet. Skal vi sjekke da om det tre stykker, for det var jo tre ting han nevnte. Ja da, det de tre tenkte på. Det jo å skaffe de der juvelene I oppdraget Elefantene går berserk, og så har vi slagsmål I velvet hvor Bentley skal hacke seg inn I systemet, og så har vi radiostyrt bombetokt hvor Bentley skal bruke helikopteret sitt. Så nå skal vi da gjøre det oppdraget med elefantene, og det heter Elefantene går berserk. Du vet, det jo så mange oppdrag med så mange forskjellige titler at jeg klarer ikke å huske alt. Så jeg må sjekke. Ok, så da skal vi starte oppdraget. Sly, vi må finne en måte å slippe premieelefantene til Rajan ut av innhengningen. Ja, jeg vet ikke helt, Bentley. Den døra ser ganske tung ut. Kanskje jeg kan krype inn gjennom hullet under trappa og finne en annen vei? Det virker som en god idé. Her det jo noen blå lys, så det betyr at vi kan krype inn. Oi. De rottene du nettopp skremte, gjorde elefantene redde. Nå de utenfor og går berserk omkring palasset. Det skulle ikke mer til enn det, nei, for å få elefanten ut. Wow, den ser jammen skremt ut. Bra jobba, Sly. Nå kommer den vriende delen. Du må knappe hodejuvelene fra begge elefantene. Juvelene sitter godt fast, så du må slå løs med stokken din til de løsner. Jeg må gjøre bruk av hustakene for å komme opp på ryggen av elefantene. Men det burde gå bra. Og se hvor redd den elefanten Du så hvordan beinene deres skavene var veldig. Ok, så vi skal da opp på ryggen til elefanten, og så skal vi slå løs juvelene. Så første gang det veldig lett, da det bare å slå. Men de neste gangene så kommer elefanten til å angripe. Så nå har vi en av seks juveler. Så da skal vi da opp på ryggen en gang til, så vi har den andre elefanten der borte. Nei, hopp over stabelen hvis elefanten prøver å feie deg av ryggen. Yes. Så etter at vi fikk fikk løst den første edelstenen, så tenkte vel elefanten at nei, han fyren her, han vil ikke ha på ryggen min en gang til. Ah, der har vi den tredje. Dette går jo veldig fort. Du fikk alle juvelene fra den elefanten. Nå kan du ta den andre. Yes. Og den andre rett her. Ok. Dette jo ekstremt lett. Må jeg si. Han elefanten her så vel hva som skjedde med den andre, så han på vakt. Ok. Opp på ryggen din en gang til da. Og det lett å hoppe unna snabelen til elefanten, så ja, det at han angriper, det ikke noe så stort problem. Ja, da skal vi ta den siste edelstenen. Oi, og så vi ferdige. Skal vi se da. Ja, elefanten tar jo hele plassen på broen her. Jeg vil jo ha litt plass. Nei, vekk med deg. Ok, da skal vi bare ta den siste edelstenen. Der har vi den. Da har vi alle sammen. Dette var alt for denne episoden med Sly 2 Tyveribanden. I neste episode
så skal vi ta for oss noen ganske artige oppdrag. Vi har her slagsmål i velvet, og så har vi radiostyrt bombetokt. Så det kommer nok til å bli en gøy episode. Så vi ses i denne episoden. Ha det bra!